Juletema. Altså, jeg tenker jeg skal kalle denne serien juleserien. Så da jeg har 13 videoer som skal komme opp i løpet av desember, som er nedtelling for julen. Jeg har med meg en liten kompis her. Dette er Mr. Momsen, som jeg kaller denne bjørnen her. Han har på seg nisselue, og jeg har på seg nissegenser. Så da er vi klare. Dette er vårt lille hjørne der vi skal filmanmeldelse. Og jeg har revet notater her til hva jeg syns om filmen. Og dagens filmanmeldelse vi skal snakke om er julekalender. Denne er alle de tre filmene som jeg skal nevne utover i denne juleserien. Det er julekalender. Jeg tror han heter Juleprinsen og de royale bryllupet. Og Prinsessen og dobbeltgjengeren. Men nå i dag skal jeg ha julekalenderen. I didn't want to give you this in front of everyone. It's an antique advent calendar. It was your grandmother's. She wanted you to have it. Already. I've never seen you without a mouthful of cookies. How am I going to say no to Miss Judy's bacon? Merry Christmas! Oh! Oh! Has he gotten cuter since he's been away? We're just friends. Okay. What's going on with you? We've been traveling the world, taking photos, dating interesting people. Well, I've been too scared to leave my crappy day job. I want to be fearless enough to go after my dreams like you. And what do you think will happen if you just went for it? Probably get some of these questions about my future answered. Is that your Christmas wish? That's my regular wish. This is for you. A pair of boots. The calendar gave me boots. It's crazy, right? Clearly the calendar's magic. Clearly. I got a Christmas tree toy, and then the car ran over a Christmas tree. It's my fault. The guy at the tree farm recommended bungee cords, not twine. Yeah, well, there's a reason why twine jumping never caught on. Gramps, that calendar is just a calendar, right? Photographer for the Nutcracker play, and they want you. Hey. You look familiar. By any chance, did you murder my tree with your car? You look happy. I have a date with Ty tonight. What's up with Abby? There's a guy. I thought you were the guy. I'm the friend. Ooh, friend zone sucks. Your grandmother was convinced it had magical powers. She said it brought her to me. This calendar, what did it predict today? I don't know. I decided to risk it and not check. Interesting strategy. Julekalenderen, det er alle de tre filmene, det er Netflix originale filmer. Denne handler om en jente som heter Abby. Hun er veldig inspirert til å ta massevis av bilder. Ok, nå må jeg bare pause meg her litt. Hvis du ikke vil ha noen spoiler, hvis du ikke vil høre hvordan plottet er til denne videoen er, ikke hør på dette, da burde du heller bare klikke det ut, for nå er det liksom mer sånn, jeg forteller hva det handler om, og så gir jeg en hva jeg synes om han. Tanker og litt sånn, og bare, ja, så det, hvis du ikke vil ha noen spoilere, så burde du kanskje klikke det ut. Det handler om en jente som er Abby. Hun er veldig inspirert til å være en fotograf. Men hun har mistet gløden, fordi den fotografjobben hun har nå, den gir henne ikke glede. Og så, litt før desember kommer, så kommer hennes barndomsvenn Josh inn. Tilbake, for han er liksom backpacker og reiser rundt omkring. Og etterpå det så blir hun med familien. Og der har hun veldig mye med bestefaren sin. De har et veldig nært bånd siden bestemoren døde for
etter jul i forrige år. Så da har hun fått en julekalender fra bestefaren, som var bestemoren sin. Og derfor, utover i filmen, så får hun merke at alle de små figurene som hun får i den julekalenderen, de forutser fremtiden, eller forutser hvordan dagen skal bli. Så det kommer sånn mange sånne hendelser. For eksempel første dagen, da får hun sånne små sko i skofigur i julekalenderen. Og det får hun av Joss, hennes beste barndomsvenn. Så det var igjen. Og så får hun juletre i nummer to, og der, da blir hun truffet på av et juletre og møter en fyr. Og sånn går det fortsatt der. Men det virker som hun og han fyren som hun møter på når det gjelder til treet, at de har en gnist av menn. Men det er litt sånn der, hun møter jo nettopp, de blir kjent. Hun går på masse dater, så hun nedporterer hennes barnesvenn Josh og hans venn Fernando. Så da blir det litt andre prioriteringer innenfor hennes liv. Men men så etterpå en stund så skjønner hun at den der julekalenderen, han får henne til fremtiden. Så hun snakker med Josh om det, og han tviler ikke på henne et sekund, han støtter henne fullt og helt, og så ser de da hvordan det går. Og så etterpå så, men de har en avtale, altså nå nevner jeg sånne viktige ting. Han har avtale om at de skulle gå på sånn kinodate, der de skulle kle seg ut. Men hun hadde glemt det, hun heller prioriterer å være på date med han nye flammen henne. Så da blir hun, da bryter hun løftet sitt til om å møte opp da. Og det blir litt sånn, ja. Og så videre så får hun, så merker hun det at datene og alle de tingene som de er med på, de er, som hun er med på den nye flammen, de er liksom veldig, de er med på overflaten, de er sånn veldig perfekte dater som alle enhver vil ha, men det er ikke noe dybde, de blir ikke mer kjent, de blir ikke mer kjent med hverandre. Så det innså hun da, og så vil hun fortelle hun om den julekalenderen til han da. Og da reagerer han ikke så den måten som hun vil at han skal reagere. Hun merker det at de har ikke den tonen som hun vil ha. Hun vil ha mer dybde, mer sånn, at de blir mer kjent, men det virker ikke som de ser på samme nivå av hvordan de ser på datingen. Så da gjør de slutt. Senere så blir det jobben, for det er juletider, og da må hun være alv og ta sånne bilder med julenissen og sånn. Ifølge med jobben, så skal hun ta bilder av borgermesteren, og hun skal tenne opp alle lysene. Men hun gir det til Josh, og så skal han overfører alle bildene fra kameraet sitt over til PC-en. Mens han gjorde det, så gikk hun og snakket med sjefen sin, og han sa at dette var veldig bra gjort, bra jobba, du kan komme langt, eller noe i den duren. Og så kom hun tilbake da. Og da får hun vite det at det har skjedd en veldig stor feil, at han var snakket med en familie, mens han holdt på å gjøre overføre alle bildene fra kamera over til dataen, og da han slettet alle bildene, noe som gjorde at da kunne ikke hun levere de bildene og gjøre det bra, eller gå videre i karrieren sin som fotograf. Og da kommer det en heftig krangel, så da splittes de opp da, og hun stenger seg inne, hun snakker ikke med noen, hun isolerer seg. Hun tar ut alt som har med julen å gjøre, og setter i bil. Men etter hvert så kommer søsteren inn, og banker litt inn fornuftig, fordi niesen hennes skal ha auksjon, og hun må være der og sånn. Så da møter hun opp da, og leverer alle auksjonsbildene og sånn. Og da
sin søsteren var så snill at hun gjorde sånn at auksjonen var at hun kunne, at det var en sånn reklamering for Abby som fotograf, og at de hadde sånn auksjon at de, hun kunne vinne en fotoshot med henne, en fotoserie med henne. Og det var veldig bra, men i den perioden så greide hun å miste julekalenderen. Og hun innser at hun vil gjerne ha den tilbake, fordi det er et veldig viktig minne, sånn arvestykke fra bestemoren. Så da prøver hun å få den tilbake. Hun får den tilbake på julaften, og da med en lapp, der det står at en adresse og en tid der hun skal møte. Og da merker hun at Josh også er tilbake, for han, hun, imellom den tiden når de kranglet og når hun isolerte seg, så trodde hun at han jobbet fremdeles for der hun jobbet. Men han hadde sluttet med en gang når hun sluttet, eller ble sparket, og, fordi solidaritet og hun skulle holde sammen og sånn. Så da han hadde gått, dratt til Florida, men han kom tilbake til, på julaften. Samtidig kom julekalenderen tilbake. Og jo, så da går hun og møter ham på, eller møter på det stedet som hun har blitt bedt på den lappen. Og der får hun se Josh som er tilbake. De får veldig sånn omfavning, og hun forteller alt følelsen av at hun innsatte at det er han hun har følelser for, og at hun var blind, og så senere så skulle hun inn i varmen, og da får hun vite at han har kjøpt det stedet som hun ønsket å ha som studie, som studio, som jeg glemte navnet i begynnelsen, men hun nevnte for barndomsvennen hennes, Josh, at hun, det var et studiested som hun ville åpne som et galleri for alle som vil stille ut sine bilder, da. Sånn at et sted for talent, sånn at alle kan få se. De har han kjøpt, og de skal være partnere sammen. Og så viser de et år senere der de viser hvor suksessfull de er, og litt sånn. Så det er en veldig fin historie. Det er veldig... Men det viser, du viser nok med en gang at... du skjønner med en gang at den julekalenderen, det er noe, det er sånn magisk. Fordi du ser jo at det skjer noe, du vet... Du får med en gang denne følelsen hva som skjer videre og sånn. Det er på en måte den klassiske kjærlighetshistorien. Men det jeg synes var litt sånn, litt jeg skal kritisere litt, er at jeg synes Abby, hun har en veldig... Jeg synes Josh er en mye bedre venn enn det hun er. Jeg tror hun tar mye for gitt når det gjelder bestevennen hennes, enn det... Ja... Hun er liksom den som får alt, mens hun er den som, jeg tror Josh er mye bedre karakter enn det Abby er. For du kan se at hun er den som reagerer mest, og den som, nei. Men i alle fall, det jeg vil si med, er det at denne, det er 5 stjerner, og denne vil jeg gi 5 stjerner, for jeg likte den veldig godt. Det var 2 stjerner der jeg likte veldig, sånn, jeg vet ikke om jeg likte veldig, men jeg gråt i 2 stjerner. Det var når de kranglet, for da splittet de, det var så trist, for jeg hadde veldig mye sånn, for helt på første start så ville jeg at de 2 skulle bli sammen. Og den andre scenen, det var da hun innså at han hadde forsvunnet, at hun mistet han. Så det, jeg vet ikke om det er bra ting eller dårlig ting at jeg går opp i de stjernene, men det er noe når jeg kjører. Og så, jeg vil si at jeg anbefaler den. Jeg kan ikke en film for alle, men det er i hvert fall greit å kunne se den en gang, for den er veldig fin, den er veldig julestemning. Du får mye julestemning ut av den, så det, jeg anbefaler den til å se den i desember i det minste. Og så, ja. Ja, da mister momsen. Da sier vi takk for oss, for vi snakkes neste gang. Og da snakker vi snart. Ha det!